I denne filmen skal vi lage en radio eller en gammeldags walkman. Du trenger to klemmer, mikrobit og strøm og høretelefoner. De to klemmene trenger å være to forskjellige farger helst. Kobler du aller først til strømmen til mikrobitten på denne måten, og så tar du den svarte klemmen, og den kan du godt koble til på null. Og så tar du den hvite den og svarte og kobler den til headsetet på kantene. Ja, prøv å få begge to på så godt du kan. Og så kobler du til den hvite på det som står GND. Så du klar til å bygge da inne i MakeCode MakerBit. Når knapp A trykkes, altså den ene knappen på MakerBitten, da skal du spille en musikk. Og den finner du der. Og der har du mange muligheter til å velge forskjellige typer musikk. Nå gjør vi det enkelt, så kan du gjøre mer avansert senere. Når du har fått den musikkknappen inn, så kan du lage selv i redigeringsprogrammet, eller du kan velge i galleriet. Og nå velger vi en musikktype. Og så er det da å få overført dette her programmet til mikrobitten. Og da må du ha en liten overgang fra PC til mikrobit. Og så klikker du på de tre prikkene helt nede i hjørnet. Og der vil det stå lagre som, eller først kobler du den til, så lagrer du den. Og så kan du høre på musikken når du er klar.